Jeg tenkte jeg skulle dele bare noe litt personlig med dere, fordi jeg har akkurat vært og tatt mammografi. Ja, det må man gjøre. Pupper er ikke bare til for tafsing. Det er viktig å sjekke, og for dere som ikke vet da hva mammografi er, så er det da et apparat hvis hensikt er å klemme puppen så flat. Altså når du tenker, nå er den flat nok, så er den ikke det. Den skal være så flat. Altså den skal, vi snakker nanbrød. Den skal være så flat at når du kikker ned, så tenker du, fy faen, nå fikk jeg lyst på indisk. Da er det jo flat pup, altså. Det er noe tvil om det. Og jeg kommer da inn til legen, og hun er veldig hyggelig. Og hun sier sånn, ja, da kan du gå og kle av deg. Så jeg går og kler av meg. Alt. Jeg skjønte veldig fort at det ikke var meningen. For når jeg kommer tilbake igjen, så blir hun noe stram og litt sånn. Og ser på meg, så sier hun, ja, du kan gå og ta på deg benklær. Og da kjente jeg at jeg var veldig dårlig på å takle kritikk når jeg var naken.